Herkese tekrardan merhabalar. Şu an bugün burada günlerden Cuma 17 Mayıs. Ve e, şimdi arkadaşımın yanına gidiyorum. Onun yanında kahvaltı yapmak için. Aslında biraz geciktim ondan dolayı çok stresliyim. <laughs> Ve e, orada kahvaltı yapıp dışarıda arkadaşlarla mangal yapmaya çıkacağız. Ve ondan sonra da bilmiyorum artık. Bakalım nasıl gidecek gün. otobüsten indim. Her şey dop dolu. Bütün Norveç bildiğiniz yani burada toplanmış. Ve ondan dolayı yani şey otobüs metrodur binmek mümkün değil. Yaklaşık 20 dakika bekledim binmeye. Ve şimdi sonunda arkadaşım yanına geldim. Saat neredeyse 12 oldu. Bir saattir yoldayım. Yani Oh, ja da! Det er jo fett! Heia Norge! Vi greier ikke større <laughs> <laughs> okay, enn å se på. beste måten å starte 17. mai på, er alltid, selvfølgelig, å drikke. Yeah. Ja da! Og så, sånn at man bare bare husker morgenen. <laughs> og så kanskje kvelden, kvelden. for det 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 er morgen, og så dagen etter, så er da da du du en og og ikke ikke sant? Vi skal fortsette. kan Så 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 egentlig to perioder dagen dagen hvor huske noe, etter, men... snakker la oss skåle. For å bli skål på samtidag, wow. Wow.

Ja, folk allerede. det det. er er ja, det er derfor man har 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 <laughs> tror du vi vi mer med oss. Og alle sammen Normen kan jo egentlig egentlig. ikke drikke, eneste altså, å bli <laughs>

Men det er fortsatt ikke farlig? Jo, det er farlig. En øl? Ja, jeg vil arguere at én øl er farlig. Det er ikke sant. Hva er sant. det du snakker om? Hvordan, Din utdannede jævel. Eh, du har ikke tatt på biologi. Vi snakker om eh, farlighetene å putte alkohol i eh, f.eks. For rumpa. Fordi, at du, fordi, at det, fordi at du, du vasker mindre alkohol ut av blodet ditt enn hvis det går inn i viltet. Hvis du gjør det, så får du det i blodet, men du, det går ikke gjennom levra. Ja. Uten. Riktig. Kan du få alkohol i systemet? Ja, men det blir mye mer alkohol per, per 100, 100 ml. Ja, det er som å ta i en bogn, liksom. Som å ta i en bogn? Ja, og bare ta gassen liksom, ut av alkoholen. Blir det det samme som Ja, men det går jo rett i blodet da også. Ja, for så vidt. Du skipper levra hvis du ikke tar i rumpa? La oss teste ut. Nei, jeg gjør du ikke. Nei. Nei, gjør ikke. Det, er så, det er sånn man dør. Det er, sånn man dør. Men det er ikke det som skjer. engang. Du kan bli alkoholforgifta. Oh, ja, og da kan du dø. Ja, ja, men du skipper ikke leveren. Jo. Jeg antar det, siden du ikke går inn i hele digestor-systemet. Hvordan tror du leveren virker? Jula? Jeg tror... Den får... Går maten inn i leveren og så ut igjen? Nei, men, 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 nei. nei det gjør ikke. Nei. nei. Men <laughs> no, no, no. yeah, okay? Det går yeah? Bra. Yeah, okay, yeah. Biologi er lenge siden. Hvem Nei, biologi er lenge siden. Skal du bli Nei, Nei. Ja. lov. <laughs> <laughs> Da vi uh, faen? 6 år, Vi år på Ikke vente på pulsen, <laughs> <laughs> Ja! Hvor er har har ikke vi Vi et et bål bål her! <laughs> <laughs> det er det er dritsmart dette er man lager marshmallows Don't do this at home hjemme. <laughs> oh

der der, er båling, altså! Vi mobilen i og bare fuck it. Ikke blir det altså. Jævla såddus! <laughs> Bønne.

Eve geldim, yemek falan yedim ve de biraz dinlendim ve şimdi yine dışarı çıkacağım.

Mode. Yeah. us <laughs>